How are you today? Fine. You? Yeah. Is he supposed to be dead? Yeah, dead. Yeah, I'm he's dead. Dead. Jeg heter Liv Inger. Jeg lærling på operan på maskør og parykkfag. Alltid artig med han her som skal se så død ut. Det starter med at han han død, og så blir han drept på slutten. Så han driver og går rundt og synger og død samtidig, så det så vanskelig å vite hvor død skal han være. Vi har frisert noen parykker. Vi har laget en diger sånn her hårdel. Som dessverre ikke blir brukt, for den ble litt vel. Men den er veldig fin da. Skulle ønske at den ble med. Jeg hadde jo alltid lyst til å på en måte være i teatret. Men så ga det ikke bli skuespiller, for det virker veldig stress. Da må man jo være veldig frem på hele tiden. Men så fant jeg ut at det går an. Det finnes jo andre jobber i teatret. Og bare det også, liksom, å skape ting er jo det. Jeg synes det er artigst. Det er kanskje det jeg er mest stolt av, på en måte. Å være håndverker. I forbindelse med når jeg var frisør også. Det er jo også, på en måte, veldig vanskelig. Selv om folk tar det litt for gitt. Sitter du i tenkeboksen og lurer på om yrkesfag er det riktige for deg, så har jeg noen fordeler med yrkesfag som du kanskje ikke har tenkt på. Du får tidlig formell kompetanse du kan vise deg til, som styrker dine sjanser når du skal søke jobb. Og Norge kommer til å trenge over 100 000 flere fagarbeidere innen 2035. Og det ene det utelukker ikke det andre. Hvis du har tatt yrkesfag, så kan du også ta påbygg og gå videre med andre relaterte studier. På premieren så er man jo litt stresset fordi man må huske alt man skal huske. Fordi at man har jo ofte ikke fått så mange prøver. Pikke da. Åh! Takk for at du kom på det. Altså, jeg bør jo egentlig prøve å gjøre så mye feil som mulig. For det er jo noe å ha muligheten til det. For etter jeg er ferdig med den svenneprøven, så må jeg plutselig finne meg en jobb.